Dessverre så har vi en del planter her i landet som er i kategorien skadelige fremmede planter. De fremmede plantene er jo planter som har kommet med menneskets hjelp fra et sted til et sted hvor de ikke hører hjemme i det hele tatt. Sånn som denne som heter kjempespringfrø, som noen en gang i tiden har tatt med seg fra Himalaya til Norge, kanskje til en hage. Og hva er egentlig problemet med kjempespringfrø da? For det første så dekker han jo området totalt der hvor han får fotfeste. Som dere ser her, så gror det ikke noen ting annet enn kjempespringfrø. Og da kveler han de plantene som opprinnelig var her. Og dette er jo da en ettårig plante som visner og dør om vinteren. Og han etterlater ikke noe røtter eller rotsystem som kan beskytte jorden mot vind og vær som kommer utover høsten og vinteren. Jorden kan bli skylt vekk i høststormene når ikke det står noen røtter som beskytter. Og insektene elsker kjempespringfrø. Man skulle tro det var bra for honningproduksjonen. Men problemet er jo at alle våre bier har en jobb å gjøre i norsk natur. De skal jo pollinere de plantene som vi allerede har her. Og når de ser disse her vakre rosa blomstene, så går de heller her, og så glemmer de våre planter. Så mister vi den pollineringskapasiteten. Når frøene er modne, så ligger de inne i en kapsel, og hvis du berører den, så spruter frøene ut. Og de kan sprute ut 7-8 meter, sies det. Den gode nyheten er jo at hvis du har den her i hagen din, for eksempel, så er det lett å få den vekk. Du kan lett luke en kjempespringfrø, bare trekke den rett opp. Roten slipper, og ferdig med den. Det du skal passe på, det er jo at blomster og frø, de sprer seg. Så den må du bli kvitt på en veldig fornuftig måte. Altså, den skal ikke i komposten. Du kan hive den i restavfall, eller sørge for at den kommer til forbrenning i det minste. Det er mye lettere å luke de når de er små. Altså, vi går ut i mai eller juni og tar de når de er før de har kommet med blomster. Da kan du legge de på et sted i hagen og så la de tørke inn og bli borte. Det ser kanskje voldsomt ut med planter og blomster på alle kanter, men det går faktisk an å bli kvitt den for godt. Du kan utrydde denne her. Det er bare å stå på og luke, og være grundig, og luke alle. Luke helt til den siste planten har kommet, kanskje allerede i september-oktober kan det komme nye planter. Og så må man følge opp 2-3-4 år fremover, og så blir den borte til slutt. Vi har erfaring, og vi klarer å bekjempe den.